På kort sikt så er jeg usikker på om det vil transformere utdanningen i veldig stor grad. Rett og slett fordi jeg har sett, vi har på en måte hatt KI noen år, og jeg ser ikke at det har ført til den enorme forandringen ennå. Men det jeg ser i et langtidsperspektiv er to ting. Det første går på vurdering, med at vi sliter nå med å se på hva er eleven sitt arbeid, og hva er på en måte KI sitt arbeid. Så det er noe vi må jobbe med, å finne gode vurderingssituasjoner som kan sikre at vi måler elevene sitt arbeid, og ikke det en språkmodell har gjort. Om det da går mer over til muntlig, eller i visse grad penn og papir og disse tingene her, det er vanskelig å si, men der må nok lærerne sitte seg sammen og på en måte finne ut hva er gode måter å vurdere ut fra disse verktøyene vi har. En utfordring der er jo selvfølgelig at teknologien går kjempefort, så en vurderingssituasjon som var fint for noen måneder siden fungerer kanskje ikke like bra nå. Og så er jeg opptatt av det at vi må se på kanskje hele læringssituasjonen. Nå er vi veldig sånn, vi fokuserer veldig på det sluttproduktet. Det er det som blir vurdert, det er på en måte, det der elevene viser det de har lært, i hvert fall tanken nå. Mens med KI så må vi kanskje tenke at det er hele prosessen underveis. At hvis vi skal bruke KI-verktøy underveis, må vi kanskje tenke at sluttproduktet er ikke så viktig. Det er på en måte måten vi jobber med KI-verktøy, det er hele prosessen rundt, at elevene er bevisste der, og på en måte har en refleksjon rundt sitt eget arbeid, en kritisk tenkning, at det er mer det vi vurderer. Men så har vi utfordring med eksamen, som på en måte er sluttproduktet, det som på en måte er en veldig konkret ting, der KI ikke er involvert i hele tatt, og mange bruker det som et argument for at vi kan ikke bruke KI i skolen, for eksamen er på en måte den endelige vurderingen, og der er det på en måte ikke de verktøy tilgjengelig. Så det er litt sånn, en del ting her som er vanskelig for en enkelt lærer å løse også. Det er kanskje UDIR som må inn og gi noen svar, og det er veldig mange lærere som er på jakt etter disse svarene her.